får starte opp igjen. De to arka vi fikk nå, som da er løsning på det eksempelet her på side 15, tror jeg det var, i notatet, det legger ut i fronter under IFRS-notatene, og da med en navn som viser at det her er løsning på den siden. Det er dessverre falt ut i deres PowerPoint-presentasjon, men jeg kommer til å legge den ut da, også på fronter for dem som følger med der. Ok, skal vi gå litt videre på denne samme case. Altså, et selskap har langsiktig utleiekontrakt på bygget med løpetid 10-25 år. Netto kontantstrøm fra utleievirksomheten utgjør 1,8 millioner, og driftskostnader 300, altså 300 000. Det er netto kontantstrøm fra utleie er 1,5 mil. Selskapet benytter en risikojustert diskonteringsrente på 8% før skatt, og forutsett netto leie over 10-25 kan vurderes som en evigvarende kontantstrøm. Jeg mener, når dere får den teksten her i oppgave, så er det ganske innlysende at dere skal på en måte beregne nåverdien av kontantstrøm som årlig kontantstrøm, det er på rentekravet. Sant? Årlig kontantstrøm, det er på rentekravet. Altså 1,5 mil delt på 0,08. Drøft med utgangspunkt i norsk og internasjonal regnskapsregler om det er mulig for selskapet å oppjustere verdien på eiendommen i balansen, eventuelt etter hvilket regelverk og med hvilket beløp. Hmm? Nei, 0,08. Sant? For du skal, den evige kontantstrømmen, da tar du bare over rentefoten. Det står her. Saksverdien er 1,8750. Nettoen der, delt på 0,08. Sånn at det er en måte, hvis du forutsetter evig. Det har du ikke fra andre kurs, finansiering. Og det står en rekke ganger, altså en rekke ganger, i den tilfellen hvor du kan på en måte, at det kan være aktuelt å beregne bruksverdi, eller hvis dere har informasjon om en langsiktig evigvarende, hvis det står evigvarende kontantstrøm, matcher med et avkastningskrav, vel så vet du at da er bruksverdien, kontantstrøm, årlig kontantstrøm, delt på avkastningskravet. Så hvis dere ikke skjønner noe av det, så vet dere at hvis de opplysningene er gitt, så er det sannsynligvis beregningen av bruksverdi så aktuelt. Og da er bruksverdien, den som er vist her, den der er delt på 0,08 millioner. Og så beregner du den bruksverdien da, og så har du da tillatt etter god regnskapsskikk å gjøre noe med... Den bruksverdien var jo langt høyere enn bokført verdi, som hvis vi går tilbake her var... På 9 mil eller noe sånt. Men har du lov til etter norsk regnskapsskikk å justere opp til norsk regnskapsskikk? Nei, overhovedet ikke. Der må du holde til historisk kost og avskrivning. Mens etter IFRS så har du to regelsett. Og, altså, jeg tror når vi går gjennom IFRS 16 og 40 nå, så er det kanskje litt sånn, frustrerende. Men så skal vi ta til slutt en sammenligning av IAS 16 og 40, og da tror jeg ting kan komme litt mer på plass. Det siste powerpointen for IFRS, etter IFRS så kan selskapet verdiregulere opp verdien opp til 18,750, og dersom man bruker IAS 40 som vi har sett på, skal se på etterpå, så kan du verdijustere opp til samme beløp. Men når du bruker den IAS 40, så snakker vi ikke om dekomponering og avskrivning, men da snakker vi kun om verdijustering. Mens her så snakker vi om verdiregulering opp til virkelig verdi innenfor IAS 16. Dette kommer vi tilbake til. GRS tillater ikke oppskrivning, sant? Bundet til historisk kost. Valg mellom anskaffelseskost og verdireguleringsmodell. Hvis dere da ser i, det kan være greit å merke seg, hvis dere ser i punkt 1640, hva stod det? 1641 og 42, var det? Så ser dere de modellene. Skal vi se. Verdiregulering. Skal vi se. 1630 og 1631 er det. Vi skal se etter. Mye filer opp her nå, at de... Verdireguleringsmodellen.
Der står den. Verdireguleringsmodellen, altså i 16 i nummer 16 1630. Anskaffelseskostmodellen først da. Etter innregning som eiendel skal en enhet av eiendom balanseføres anskaffelseskost med fradrag for eventuelt akkumulert avskrivning og eventuelt akkumulerte tap ved verdifall, altså ja, nedskriving da. Så dette er anskaffelseskost, det er den kostet. Så har du verdireguleringsmodellen. Etter innregning som eiendel skal en enhet av eiendom, anlegg og utstyr, hvis virkelig verdi kan måles på en pålitelig måte, balanseføres til et verdiregulering. Det er en vanskelig begrep her, altså. Det er litt, det verste jeg vet, det er sånne begrep som en bare så vidt forskjellig hverandre, altså. Fortvang, de har noen modeller, en heter Toreg og en heter Toran. Og jeg tror den tredje, altså, det er vanskelig, sånn er det her også. Harsle har to kajaker, en som heter Expedition, en som heter Excursion. Hvorfor kan de ikke kalle det i hvert fall en på E og en på F da? Altså, det samme her, her er også innmari like begrep som er litt forvirrende. Men sant, balanseføret er et verdiregulert begrep som er den virkelige verdien på tidspunktet da beløpet ble verdiregulert med fradrag for eventuelt senere akkumulerte avskrivninger. Verdiregulering skal gjøres med en tilstrekkelig hyppighet til at den balanseføres verdien ikke avviker vesentlig fra den verdien som ville ha blitt beregnet ved hjelp av virkelig verdi på slutten av rapporteringsperioden. Altså, du skal gjøre det relativt ofte. Så det kalles altså verdireguleringsmodellen. Så den har du lov til innenfor også nummer 16. Vi skal etterpå komme tilbake til hva du har lov til innenfor nummer 40. Ja, 1630-1631, det er liksom to viktigste paragrafene kanskje i den 16-standarden. Så har du dette med restverdi. Etter IAS 1650 skal selskapet fastsette en restverdi på tidspunktet for anskaffelsen av driftsmidlet. Restverdien er den verdien som eiendelen forventes å ha når brukstiden er over. Restverdien skal løpende revurderes. Jeg bare tok og gjorde en litt morsomhet i pausa her. Gikk inn på årsregnskapet Norwegian. Skal vi se hva de gjør. Her står det litt, mye interessant her. Konsernet kjøpte 7 fly av typen Boeing 737-800, en Boeing 787 og 8 Boeing 800 i løpet av 2012. Hva er Dreamlineren her da? Som ikke er Dreamliner lenger, men ja. Så står det her nå, restverdien er totalt norske kroner 2 millioner, eller 2 milliarder mener jeg. Restverdien, ser du det? Operer med restverdi for alle egeneide fly. Restverdien trekkes fra det avskrivbare beløpet på flyskroget. Sånn, så man tar, vi skal komme et eksempel, men man bruker restverdi slik at man da avskriver mindre, for det har en restverdi på slutten av året. De skriver ikke ned til null, men man planlegger ned til en restverdi. En annen artig sak, apropos avskrivning da, så er det jo også, legg merke til Norwegian, forventet levetid på et flyskrog er 25 år for 737 og 787, slik at den økonomiske levetiden for eide fly er 25 år, fratrukket flyets alder på det tidspunktet flyet ble anskaffes. Så hvis et fly ble anskaffet og er 5 år gammelt når det ble anskaffet, så avskriver de med 20 år rest levetiden. Men de beregner også en restverdi. Hvis vi går tilbake hit, så har jeg et lite eksempel på dette med restverdi. Sånn, det er et selskap som anskaffer da et driftsmiddel for 1000. Restverdi etter 5 år, levetid 5 år, linært, restverdi etter 5 år er fastsatt til 250. Hva blir årlig avskrivning da? 1000 minus 250 delt på 5, altså 750 på 5 er like 150. Ja, det blir, man tenker om det blir det. Sant? Så da avskrivet med 150, det vil si du etter ett år så er du nede i 850. 1, 2, 3, ja, cirka 850 etter ett år. Og så avskrives det ytterligere et år til, da er vi nede i 700. Så var jo egentlig videre planlegging da, at du var nede i, hva blir det, 450. Nei.
550, ja. 550, og så var du nede i 300. Nei, 400. Og 250. Det var liksom opprinnelige planer. Men så skjer det at i år 3 så konstateres en endring i restverdien som nå utgjør 400. Restverdien skal nå utgjøre 400. Og da endrer du opp der det du gjør da. Det avskrevet resterende 700 minus 400 over de tre resterende årene. Og da går du ned til 100 de tre siste årene. 100 her, 100 her og 100 her, slik at du kommer ned i 400. Så hvis du, hvis du får ny informasjon om endret restverdi, så endrer også avskrivningsplanen din, eller avskrivningsbeløpet. Så det som lå i Norwegian, de sa at de avskriver, de hensyntar restverdi, og det gjør på en måte at avskrivningen blir jo mindre enn om de avskrev ned til null, sant? For da ville det jo vært 200 i året, men på grunn av at de nå har en restverdi her, så blir det kun 150 i året. Sånn fungerer dette med restverdi. Klart det er ganske, for mange selskaper er ganske avgjørende, at, for du får jo mye mindre avskrivning, sant? Opprydding og fjerningskostnader. Skal vi ta et enkelt eksempel? Jeg tror på en måte, vi tar eksempelet før vi tar teorien. Det var meningen å få inn det i notatet, men i og med at det ikke rakk det, så skal vi ta et enkelt eksempel. En olje, vi tar det på tavla, installasjon. Er to enda i installasjon, eller er det en installere? Installasjon, en oljeinstallasjon, ble investert første i første, år 1, med 1,2 milliarder, 1200 millioner. 1,2 milliarder. Opprydding og fjerningskostnader, altså opprydding og fjerningskostnader, jeg sparer litt kritt her, i år 40 er estimert til 200 mil. Vis regnskapsmessig behandling i år 1, 2 og 40. Se bort fra nåverdi. Se bort fra nåverdiberegning. Hva skjer i år 1? Jo, den, i balansen så kan vi tenke oss at de låner, lånefinansier her, låner 1200 millioner, og det er plattform, eller altså installasjon, plattform eller et eller annet sånt. 1200. Hva med de 200? Hva med fjerningskostnaden? Hva er det for noe? Hva er fjerningskostnaden? Du skal ut med 200 millioner om 40 år. Hva er det for noe? Hva er de 200 millionene? Enig at det er en gjeld? En innmari langsiktig gjeld? Egentlig så burde du neddiskontert beløpet, for det er jo en langs gjeld om 40 år. Men du kan si at da måtte du også regne den i 40-årskrona, altså kroneverdien om 40 år. Så da går det kanskje opp i opp da. Men vi bare ser bort fra sånn nåverdi. Men hva gjør vi med den? I hvert fall det vi konstaterer, det er at opprydningsgjeld. Opprydningsgjeld, er du ikke enig i det begrepet? I hvert fall 200. Motposta. Vi balanseføre opprydningskostnader.
Det vil si, når vi avskriver da, over 40 år, begge avskrives over 40 år, varer i 40 år, så har vi avskrivning, plattform, avskrivning, opprydningskostnader. Og da blir motposten her 200 selvsagt. Og da avskriver du over det. Opprydningskostnader, balansføre dem. Kostnadsføre, 1200, det på 40, er det 30, blir ikke? Stemmer det? 200 på 40, det blir 5, blir ikke? Ok. År 2 da? Ja, det samme, 30 og 5. Men altså, poenget er jo at når du avskriver her da, så må du jo selvsagt ha motpost her, 30 og 5 her. Og samme i år 2. Dette er balla på seg. 5, 30, 30, 5. Hvor mye er den bokført med etter 40 år? Når du har avskrevet den over 40 år? 0. Hvor mye er den da? 0. Du har avskrevet den, sant? Den er også nede i 0. Etter 40 år så er den nede i 0. Hva skjer om 40 år? Er dere enige at de er nede i 0 etter 40 år? Du avskrevet 40 år, de er 0. De er nullstilt. Den her står igjen. Hva skjer om 40 år? Jo, du må inn i banken, ta opp med et nytt lån, eller kanskje, nei, du har tjent så mye penger, eller rikt oljeselskap, går i banken da, tar ikke opp lån, men rett og slett i bankbeholdninga, så vet du at du må betale dem her. Kreditbank, debit, opprydningskostnader med 200. Hvor er det blitt de 200? Når har vi kostnadsført de 200? Ja, som avskrivning over 40 år. Jeg tror, har dere fått i oppgave det? Så mange som kommer til å stå helt fast hvordan de gjør det. Men det er innmari enkelt, ikke? Du bare aktiverer oppskrivningskostnaden, eller oppskrivningskostnaden, ja, og så avskriver du den, slik at det øyeblikket du skal betale den, så er den kostnadsført, og det er bare en rent teknisk betaling. Hvis du ikke har kostnadsført den, hvordan har dette sett ut? Hvis du har gitt blaffen i kostnadsføringen underveis, så plutselig så står du der, du skal betale ut av banken 20 mil. Hva måtte du gjøre med dem hvis du ikke har avsatt og avskrevet? Vel, egnet du så hatt deg i banken, motpost til banken har blitt av? Kanskje? Kanskje ikke? Vi får se. Nei, da måtte du koste deg 40 noe da, 40 000, 40 millioner. Nei, 100 millioner. Du må koste deg 40 i dag. Er det rett da? Å kostnadsføre 200 millioner, som egentlig skulle vært fordelt over 40 år? Ser dere forskjellen? Altså, ser dere på en måte hvor feil det blir? For dette, opprydningskostnaden, er jo egentlig en ekstra kostnad du har hatt i de 40 årene feltet har vært i drift. Og da blir det feil å ikke kostnadsføre i hele tatt, og så ta hele 40 millioner, eller 200 millioner etter 40 år. Så er det ikke litt sånn finurlig regnskapsmessig trikk, så blir plutselig ting artig. Men ser dere forskjell? Altså, dere skjønner jo at det blir helt feil hvis du da plutselig kommer i regning på 200 millioner etter 40 år. Og det var dette som ble hodepinn til oljeselskapet. Etter 30 år så begynte de å tenke, søren, vi skal jo fjerne dette her også. Og så begynte de å gjøre det her etter 30 år. Og da kanskje de begynte å... Da hadde de ikke tenkt å ta 200, men kanskje de måtte ta 120 millioner. De begynte å tenke på det her. Og så tok de av... Eller det de sannsynligvis gjorde da, var jo, la oss si at de hadde 10 år igjen. Så tok de etter 10 år og avsatte 200 millioner, og så måtte de avskrive over 10 år, og så ble det 20 millioner per år i stedet. Men det ble jo feil. Det skulle vært, balanseført og avskrive fra dag 1, altså i 40 år. Et lite sånn finurlig triks. Skal vi se om det her stemmer med det som står her. Krever at selskapet balansfører kostnader forbundet med fjerning av driftsmidlet av grunnen, etc., som en del av kostprisen til driftsmidlet. Typisk er jo oljeinstallasjoner. Dette har vært voldsomt, når jeg begynte å tenke på det første gangen, så var det en sånn voldsom diskusjon om hvordan gjør vi dette her.
Altså, jeg kjenner ikke helt historikken når de begynte å tenke på det, men jeg tror ikke de tenkte på det når de satt opp den oljeplattformen til 1200. IS krever samtidig at forpliktelsen regnskapsføres med en avsetning, gjeld. Balanseføre, gjeld, var det vi gjorde, sant? Vi bare blåste opp. Formålet er å sikre kostnader til fjerning og opprydding, men med videre periodiseres over driftsmidlets brukstid i form av høyere avskrivninger. Skjønner dere nå hvorfor de tok eksempelet før de tar teorien? For nå skjønner dere hva som skjer her. Kravet gjelder kun forpliktelser som oppstår eller pådrar som følge av at driftsmidlet anskaffes, selvpålagt eller lovpålagt. Skille mot miljøforpliktelser, for eksempel forurensning i grunnen, som oppstår når driftsmidlet brukes over tid. Det er jo ikke pådratt ved kjøpet, det er jo sånn som påløper underveis, men det er klart at en oljeplattform, i det øyeblikket du setter den opp, så har du også forpliktet deg til å fjerne den. Selv om det sikkert har vært innmatt fristen å anstå, men det har du ikke lov til. I hvert fall ikke i Norge. Ok, skal vi se litt på historisk kost kontra verdimodellen. Et selskap er et bygg som er balansført til 79 millioner kroner per utgang av 2010 eller noe sånt, ja. Dette bygget ble anskaffet 1.7.2010 for 80 millioner. Det er avskrivningsnært over en økonomisk levetid på 40 år. Mye blir årlig avskrivning da. Kjøper for 80 og avskriver 40, da blir årlig avskrivning 2 millioner. Ok, hvor mye avskrevet et halvt år da? Hvor mye avskrevet på et halvt år? En, ja. Og hvor mye netto bokføringsverdi da, etter et halvt år? 80 minus 1 er 79, sant? Der står det vel en plass her. Det er avskrivningsnært, ja. Så det er nede i 79. Som følge av en krise i markedet vurderer selskapet ledelse slik at bygget sin markedsverdi hadde falt, økt markedsrente, og så videre, og intern operering som tilsier at enkelte av leietakerne trolig vil få betalingsproblemer. Det har ikke vært mulig å komme fram til et tilstrekkelig pålitelig anslag på byggets markedsverdi per utgangen av 2011, men dog er byggets bruksverdi, netto nåverdi, beregnet til 70 millioner. Det er ikke noe som tilsier at den nye informasjonen endrer byggets total levetid på 40 år. Ok, vi startet med 79. Hvordan ville det her egentlig forventes å se ut videre? Etter et halvt år, la oss si at vi starter sånn her da, bryt her, etter ett år, første året så er det jo bare ned i 79, og så etter ett år til så skulle vi egentlig kommet ned i 77, 2 millioner i året, og så 75 og så videre, for at vi startet med kun én første året. Ja, 75 der da. Men nå må du altså gå ned beregnet til 70 millioner. Vi kjenner ikke markedsverdien. Hva er netto eller gjenvinnbart beløp når vi kun kjenner bruksverdien? Da er den bruksverdien. Da har vi ikke noe markedsverdi da. Vi bare bruker bruksverdi da. Den er 70 mil. Det vi må gjøre her, det første å avskrive over ett år til, ned til 77. Der. Og så må vi nedskrive ned til, vi har brutt linje her, sant? Ned til 70. Først avskrivet et år til, og deretter nedskrivet til 70. Gjenvinnbart beløp er høyeste av markedsverdi og bruksverdi. Her kjenner vi ikke markedsverdi, men vi må bruke bruksverdien. I desember, utgangen av 2012, får selskapet et bud fra en interessent. Og da skal vi på en måte avskrive over ytterligere ned mot 40, da, 40 år. Så får vi tilbud fra en interessent, som sier at de vil betale 80 millioner. Det må være kjempegreier. Selskapet ønsker ikke å selge bygget i det de vurderer situasjonen, slik at utleiemarkedet vil ta seg sterkt opp. Åja, det er spørsmålet om det egentlig skulle vært nedskrevet, da, men det er noe sånn. Men det er en ny informasjon da. Det er intet som tyder på at en informasjon endrer byggets totale levetid. Vurderer om det er grunnlag for reversering av nedskrevinga fra regnskapsåret 2012 og henvis til relevante bestemmelser, viser også hvordan dette påvirker resultatet for 2012 og balansen per samme dato. Norske regnskapsregler. Hva kan vi verdsette til da? Et år senere, 2012. Altså her avskriver vi ytterligere 70 over restlevetiden. Kjem ned på et beløp her. Hvor mye kan vi oppskrive? Opprinnelig avskrivningsplan.
Og det kalles ikke oppskriving, det kalles reversering av nedskriving. Reversering av nedskriving. IFRS da? Altså, her står Norsk Regnskaps... ja, jeg hadde ikke den avskrivningen her, 1,82. Men du må først da avskrive ned til med 1,82 her, i stedet for 2, på grunn av lavere avskrivning, over antall år, og så opp til 75. Først nedskriving, og deretter reversering av nedskriving. Ja, den her har dere den beregnet ikke en avskrivning av, men det blir jo 70 millioner, delt på 38, et resterende levetid på 38,5 år da. Først den, og deretter reversering eller tilbakeføring av nedskriving. Etter IFRS så har vi to mulige løsninger. Enten så velger vi historisk kost, og som da er helt tilsvarende norsk regnskapsskikk. Eller så kan du legge til grunn verdimodell, det vil si virkelig verdi. Dette tilsier at balanseført verdi kan økes helt til 80 millioner. Altså IFRS, si helt hit opp. Reglene som gjelder skal vi ta som oppsummering når vi har tatt både tatt også den IAS 40. Oppsummering, IAS krever dekomponering. Restverdi og gjenvinnende brukstid skal revurderes på hver balansedag. Vedlikeholdsavsetning aksepteres ikke, men periodisk større vedlikehold skal balanseføres sammen med driftsmidler og avskrives frem til neste vedlikehold. Det gjelder da også for eksempel opprydningskostnader på oljeplattformer og sånn. Og du har valg mellom anskaffelseskost i punkt 30 og verdireguleringsmodellen i punkt 31. Vi skal da se på... Skal vi se? Ja, her er det. Se på neste, den IAS for investeringseiendommer. Og da er vi altså på den IAS-en som kommer til slutt i heftet. Og den er da på altså nummer 40. Og det er bare å blase tilbake her. Der var den. Investeringseiendom, den er da på til sammen 24 sider av den nå. Klart, du nytter ikke å lese alt det her da, men jeg skal prøve å komme innom noen hovedpunkt. Ja, så jeg har bare den der oppe. Investeringseiendom. Ja, historikken her tror jeg bare hopper over. Men her, det man kaller meg her, det er en VVV, virkelig verdivurdering. En virkelig verdivurdering. Og da ser man bort fra avskrivning, man ser bort fra dekomponering, man bare sier hva er virkelig verdi. IB og UB, og så er resten verdiregulering. Et case som har vært et glimrende måte å illustrere det er noe begrepet her på. Altså en måte å tenke seg det her. Dere har sikkert hørt dette her med Oddbjørn før, verdimodeller, sant? Verdibaserte regnskapsmodeller. Et innmari godt eksempel på å illustrere effekten av det, det er en fotballklubb. Hvor du rett og slett bare teller opp verdi av spillere pluss bank og eiendeler minus gjeld. Første i første, ene tredje til tolte. Store, og differanse mellom dem, differanse, endring, er rett og slett verdiregulering av verdier på spillerne. Det måtte være den perfekte måten å verdsette en fotballklubb på. Det kan bli litt sånn kynisk måte å vurdere mennesker på det her da, men det bare, nå tar vi det helt ut. Altså, den store posten her vil jo være verdiendringen på spillestallen din. Hvordan får du opp verdien på spillestallen da? Ja,
to ting, det var å trene dem godt og fôre dem godt. Sant? Men og da kunne du tenke at egentlig det var en litt artig modell da, på å illustrere akkurat prinsippet. Men stakkars den mannen som skulle, altså tenk hvor vanskelig det ville være å gjennomføre en verdsettelse. Da skulle du ha ganske god kjennskap til verdi på spillere. Jeg tror det er sånn at alle fotballklubber i Norge må rapportere en sånn anslag på det her til Norges fotballforbund hvert år. Så da har du jo, da. Men det har vært artig å... Det er innmari, altså, jeg vet ikke om dette er noen god metode å vurdere fotballklubber på, men fotballklubber er innmari en god metode å vurdere og belyse modellen på. Ja, nok om det. Investeringseiendom, det er altså... definisjon, ja, måling av etter innregning og så videre. Men det er på en måte investeringseiendommer som du da som ikke er til eget bruk, men som er på en måte som du spekulerer på en måte prosjekt du setter opp for å selge ut, for å si det sånn. Standard har en spesiell plass i den internasjonale regnskapsreguleringen. Det åpnes opp for en rendyrket verdibasert modell for ikke finansielle eiendeler, riktig nok bare som et frivillig valgalternativ til historisk kost. Du kan bruke historisk kost, men det er klart du kan da også bruke den her. IAS 40 bringer oss med andre ord rett inn i en av de virkelig grunnleggende diskusjonene til finansregnskapet. Hva er mest formaterende finansiell rapportering til selskapets brukere? Transaksjonsbasert historisk kost eller virkelig verdi? Hva er riktigst? Liksom? Dette har dere hatt litt med Oddbjørn. Har dere også vært litt innom det i verdsettelseskurset, har dere det? Men dere har i hvert fall ja, vært innom en del, men dere kjenner jo til dette med verdibasert regnskap, og det er jo en klassisk. Klassisk diskusjon da. Investeringseiendom, tomt eller bygning eller del av en bygning er i standard definert som eiendom som eieren benyttes av eieren eller leiertaker i henhold til en finansiell leasingavtale, altså en langsiktig leasingavtale som egentlig er ikke vanlig husleie, men som er en kjøp, altså en langsiktig leieavtale, for å opptjene leieinntekter eller verdistigning. Benyttes enten for utleie eller for å spekulere i eiendomsmarkedet. Standarden inkluderer ikke eiendom som brukes i produksjon eller levering av tjenester. Det er nummer 16 som gjør, sant? Eller selges som en del av ordinær virksomhet, altså beholdninger og sånn da. Med andre ord er det avgrenset med andre standard gjennom type eiendom. Det er investeringseiendommer, så den definisjonen der er viktig, benyttes av eieren eller leietageren i henhold til finansielle leieavtaler. Skal vi bare finne punktet i standard kanskje? Kanskje lurt å finne den biten der, virkeområdet. Her står det at i nummer 3, den IFRS får blant annet anvendelse på måling i en leietagers finansregnskap. Skal vi se, kan vi få den der litt større kanskje. Ja. Finansregnskap av investeringseiendommer som innehas i henhold til en leieavtale som regnskapsføres med en finansiell leieavtale samt måling i en utleiers finansregnskap av investeringseiendommer som er leid ut til en leietager i henhold til en operasjonell. Denne IFRS får ikke anvendelse på saker som omfattes av IAS 17. Det var vanlige leieavtaler, tror jeg. Så det sier seg selv da, at dette gjelder investeringseiendommer. Ja, her står det også litt sånn som ikke anvendes mot det, avgrensing mot andre standarder. Det er ikke så viktig. Eksempel. ABC AS har tre virksomhetsområder. Inntekt fra produksjon og salgsarbeidsstøy. Leieinntekter fra utleie av eiendomsportefølje. Inntekter fra oppføring og salg. Hvilke IFRS gjelder for de tre typer? Jo, den første, der er jo produksjon og salg av arbeidsstøy, produksjonsbygninger som du bruker til å produsere varer, IAS 16, som vi har hatt gjennomgått, utleie av eiendomsportefølje, det er IAS 40, oppføring og salg av eiendom,
Det IAS egentlig, altså det anleggskontrakter. Altså hvor det prosjekt underveis, anleggskontrakter tilsvarende NRS2, og den, det IAS 11 som regulerer den da. Så eiendomsportefølje, da det IAS 40. Ja, standarden gir eksempel på eiendommer som oppfyller definisjonen i punkt 8. Det vil dere se hvis dere går inn der. Tomt, som spekuleres i. Tomt for fremtidig bruk, ikke fastsatt. En bygning som leies ut på operasjonell leieavtale. Og ledige tomme lokaler som skal leies ut på operasjonell leieavtale. Standarden gir også inn punkt 9 eksempel på tilfeller som ikke oppfyller standarden, som ikke oppfyller definisjonen. Så har vi et problem, eller et problem AS da, de har et bygg, to etasjer benyttes til egne kontorer. Resterende tre etasjer leies ut på operasjonelle leieavtaler, altså leie, og problemet har ansvar for utvendig vedlikehold av hele bygningen. Hvordan skal denne bygningen klassifiseres i balansen? Vanskelig problem å løse, men standard teoretisk løsning følger på neste side, og da har vi det som vi kaller sånn seksjonering, eller altså, ja, hver for seg. Der står det, oppfyller kravene i flere stander, delt bruk, dersom delene av eiendommen kan selges hver for seg, eller leies ut i henhold til en finansiell leasingavtale, så regnskapsføres de hver for seg. Dersom delene ikke kan selges hver for seg, så er det investeringseiendom, bare dersom ubetydelig del benyttes til eget bruk, ubetydelig ikke definert, og må baseres på en skjønnsmessig vurdering. Dersom du leverer tilleggstjenester til leietakerne, altså på en måte vedlikehold og sånne ting, så er det investeringseiendom dersom de tilleggstjenestene er ubetydelige. Her må du utøve skjønn da. Hvis vedlikeholdstjenestene vil normalt være ubetydelige i forhold til ordningen som helhet, så er det altså en investeringseiendom. Men hvis det er omfattende, hvis på en måte en vesentlig del er vedlikehold, altså, ja, hva det måtte være, men altså hvis det utgjør en stor del, da er det ikke investeringseiendom, da er det IAS 16 som gjelder. Eksempel, ABC er en hotelleiendom, hvordan skal denne klassifiseres i balansen? Hvis man eier og driver hotellet, så er dette til produksjon av varer eller tjenester, og da er det IAS 16, altså til eget bruk. Men hva hvis formålet med en investering i det er å oppnå langsiktig verdistigning? Vel, da blir det IAS 40. Ja, og hvis det er inngått av driftskontrakt med tredjemann, så man må vurdere det her i hvert enkelt tilfelle. Det er visse sånne betraktninger rundt dette med grensedragning mellom IAS 16 og 40. Ja, dette her er litt sånn, det må jo være lik behandling da, i datterselskap og konsernselskap. I en konsolidering, men jeg tror det der er ikke så... Det kan skape problemer i konsolideringen da, hvis det er ulik behandling i... Hvis det har en annen synspunkt i konsernsammenheng, hvor man vurderer langsiktighet, og mens kanskje man vurderer som en kortsiktighet innenfor et datterselskapsregnskap, så kan man ha en konsolideringsproblem. Ja, innregning og måling ved innregninga, altså den verdien som anskaffelseskost utgjør, skal innregnes når sannsynlig at fremtidig økonomisk fordel er knyttet gjennom tilflytt foretaket, og anskaffelseskosten kan måles pålitelig. Ja. Ja, så har vi altså valg da mellom virkelig verdi og anskaffelseskostmodell. Det står i IAS 40.30.
Og anskaffelsesmodellen følger standarden punkt 51. Skal vi se, det. Ja, så står det valg av modell er et prinsippvalg. Endring bare dersom det gir mer hensiktsmessig informasjon. Svært litt sannsynlig at en endring fra virkelig verdi til kost tilfredsstiller dette kravet, hvilket betyr at bordet fanger. Dersom man først har valgt å bruke virkelig verdi, så må man liksom velge å fortsette med virkelig verdi. Det står i punkt 40-31. Vi skal ta se litt på i punkt 31. Vi kan se litt på standarden på den punkten der. Det var der de mest sentrale punkten er, tror jeg. Ja, her kommer sånne definisjoner, og så kommer så kommer vent da, skal vi se 40-30 måling ved innregning, og så har vi den modellen her da, skal vi ha. Måling etter innregning, regnskapsprinsipp, og ja. Og modell med virkelig verdi, det står jo lenger nede her da. Når det gjelder regnskapsprinsipp, det står med unntaket nevnt i 32 og 34, skal et foretak velge enten modell med virkelig verdi i nummer 33 til 55, eller anskaffelsesmodellen i 56 som prinsipp. Her står det selve valget mellom regnskapsprinsipp, og da her, legg merke til her nå, så står det på en måte, den der vil i hvert fall streke under, for her står det også at du, hvor du finner dette med virkelig verdi, det er jo faktisk massevis av punkt fra 33 til 55, og så har du anskaffelseskostmodellen i 56. Anskaffelseskostmodellen er jo relativt enkel i 56, det er bare ett punkt. Mens altså virkelig verdi er jo mange punkter. Skal se bare hva som står i 56 her. Her står det anskaffelseskostnaden er førstegangsinnregning. Skal et foretak som velger anskaffelsesmodell måle alle sine investeringseiendommer i samsvar med kravene til IAS 16. Altså, du kan velge kostpris, og da velger du det for alle eiendommene, eller så kan du også velge virkelig verdi, og da gjelder jo en haug med paragrafer. Men jeg trenger ikke å legge så mye vekt på det, men legg merke til den her når vi så på nettopp. Nei, 30 først, og så begynner det her å vise virkelig verdier. Så den paragrafen her bør ikke streke ut, for da får dere oversikt over hvilke regler som gjelder for de to hovedprinsippene. Da tar vi pause her, før den siste timen. Og da skal vi først avslutte med å se hva IAS 40 sier, og skal vi sammenligne de to modellene etterpå.